før. Men dere, hva er denne franske byen? Det er det vi er... Jeg tror ikke det er Montevrain. Det tror jeg ikke det er. Nei. Montevrain. Nei, for det ligger jo i Frankrike. Montvrain. Flere innbyggere i den franske landsbyen Montvrain fortalte at de hadde sett... Ja, skal dere le av det? Elendige nørder. Det var jo veldig god uttale. Ja, det var dritkult. Og så ler de da. Det rar jo bare ut av ordet landsbyen du ikke klarte å si. Ja, du klarte ikke landsbyen. Den franke landsbyen. Det er stumess i... Ja. Flere innbyggere i den franske landsbyen Montvrain fortalte at... Nei. Nei. Kan du vifte med kølla de damene på bakstrad, så de... Blir det enklere, Jon, hvis du sier en fransk landsby utenfor Paris? Flere innbyggere i en fransk landsby utenfor Paris fortalte at de hadde sett en tiger luske rundt i gatene. Myndighetene ba folk i området om å holde seg inndørs, eventuelt se seg særdeles godt for på vei inn og ut av bilen, siden tigere er veldig, veldig bilinteresserte.